P3-målen presenterer radiohørespillet om hora fra Birmingham, eller The Birmingham Ho, etter en idé av Morten Abel. Oversatt til norsk og dramatisert av P3-målen. I rollene finner vi som Morten Abel, Martin Skanke, taxisjåføren Bjarte Kjøstheim, Fred, eller The Birmingham Ho om du vil, Jean-Henrik Matheson. Satan, det er like vanskelig å finne en taxi i denne forbannet byen som det å finne bringebær droppset til 150 kilo digge russerhora som har kjørt seg ned på Angel Dust. At det skal være så vanskelig å finne seg en drosjebil i Birmingham. Der! Der er det en! Taxi! Nå var det jaggu bra at du kom. Hvis ikke du hadde kommet nå, så hadde jeg vært tvunget til å oppsøke deg og rassholde ditt og greve deg opp med taksameter. Det hadde du likt det. Hadde du det? Hva? Hallo? Det var som bare ræva til rævenka. Jeg trodde dette var en ledig drosjebil, men der sitter du, et utbjokka gatelutter, som sikkert både en og to og tre matroser har levert en ladning i. Jeg vet ikke om du vet hvem jeg er, men det gjør du sikkert. Jeg er rallylegende, jeg er FRP-politiker, og jeg er megakjendis. Trenger si mer, trenger si mer, jeg er Martin forbanna Skanke, og du burde komme ut av drosja mi, før jeg gir deg en kilevink over snakkeholdet ditt med en nyrunka langtransportsjåfør. Jeg skal til Glover Street 14C. Glovestrid 14C skal bli til gatehore å være, så var du ganske vakker i mine øyne. Jeg vet hva jeg liker, og jeg liker det. Du er vakker, du er ung, og jeg kan se at du har erfaring. Du er den vakreste horedame jeg har sett i Birmingham. Hva for et blikk er det der? Du, nå ble selve rallylegenden satt ut her. Nå må du ikke bli smart, hva? Du, hei du, hva er det du gjør? Du knepper opp buksa mi, lille ludder. Hva, du... Du beveger munnen din mot underlivet mitt. Nå var du smart, hva? Nå var du veldig smart, hva? Nå, å, vær smart med meg, du. Vær så smart, vær veldig, smart. Barte, kos der nede. Nå var du veldig smart. Og jeg er glad for det. Kan jeg kjøre dere to turtelturen i din stasjon? Nå skal du klappe igjen snakkeholdet ditt. Din parodi på en drosjesjåfør, satan! Nei, følg med på veien! Det var nydelig med orale nytelser, men du vakre kåte unge dame. Nå må du fortelle meg hvem i all verden du egentlig er. Fortell meg navnet ditt! Fred. Inni alle Bartekosas navn heter du Fred. Fred, ja. Nå, nei du! Nå, hva du! Nei! Fred! Ei ung jenta som heter Fred! Jeg trodde du var en Helen eller en Maria som ga meg munngodt. Men du, en herrenavn med Manfred. Hallo? Det var da som bare satankuk. Nå faller brikka på plass for rallylegenden her. Jeg har hørt om det. Det er du som er hora fra Birmingham, er det ikke? Nei. Du trenger ikke være homoseksuell for at Martin Skanke skal føle seg vel. Jeg vet at du er en homokar, men du ser ut som en ballerina. Jeg syns det var godt uansett at jeg skulle møte hora fra Birmingham. Her har du jaggu en bartekos. Takk for en kvit kveld. Ha det! P3 vekker deg hver dag. P3 morgen hver dag.